Og ja, det koster penger. Men det å ta vare på mennesker har alltid kostet penger. Det vi må gjøre, det er at de som har familie i hjemlandet, som vi ikke kan bruke asylinstituttet for å beskytte, for vi kan ikke bruke asylinstituttet for å utjevne fattigdomsskillnader i verden. De som har en familie, da må norske myndigheter jobbe med å gjenforene de med familien i hjemlandet. Vi kan ikke sette dem på vent her i Norge og ikke gi dem en forsvarlig omsorg mens de er her. De som ikke har noen å returnere til, og som bærer på traumer fra krig og overgrep, de må få lov til å bli her. Vi må i det hele tatt snu en mentalitet hvor vi spør oss, hva koster det oss? Vi må snu en mentalitet som handler om å spre fordommer som er å avvise mot å si at vi er utrolig heldige og privilegierte i dette landet. Historisk så er vi i en situasjon som ingen har vært før oss i forhold til velstand, trygghet, rikdom. Og det å hjelpe, det å utøve godhet, det er ikke naivt. Og det er slettes ikke dumt. Godhet har i seg mye større kompleksitet og dybde, og er virkelig noe som vi må utforske mye mer i hva som er vår posisjon og mulighet i verden i dag. Det er sånn at noen av disse guttene i filmen min som forteller sine historier, en som sier I was born zero, here I am at zero, if you, if the Norwegian authorities gives me zero, then I will die zero. De forteller at Khalid fortalte meg at han var i en båt, en liten båt på vei over havet til Hellas. De var 35 stykker i den båten. Den lå så dypt i havet at det var bare så vidt vannet ikke gikk over ripa. Det var natta var svart og havet var svart. Og det ble uvær. Det var bare meg og Gud. Det er bare jeg og Gud tilbake. Ahmad, han sier hva er omsorg? Vi har ikke det i Norge. De som lever med sin mamma, de vet ikke hva er en mamma, hva betyr en mamma, hvor viktig er en mamma. Men vi vet. Jeg skulle ønske jeg kunne klemme min mamma en gang i livet mitt. Hassan sier, min bror er 16 og jeg er 17. Vi er fra Afghanistan. Min yngre bror, han så våre foreldre og to småsøsken ble drept, og han ble også skadet. Han ble tatt til sykehuset, og det var bare så vidt han overlevde. Når han våknet, så klarte vi ikke å si noe til hverandre, så jeg tok han med på gravstedet. På veien til Norge, så passet jeg på min bror, og jeg sa, snart kommer vi til et land hvor vi er trygge. Når vi kom til Norge og fikk avslag, at vi fikk vite at vi skulle bli sendt tilbake når vi ble 18 år, ble Hussein lam. Margaret, jeg har på hele verden bare én bror. Om han sier at han vil ha en stjerne, så skal jeg klatre opp og hente en for han. Fordi jeg elsker broren min mest. Når jeg begynte å intervjue disse ungdommene og fikk deres historier, så tenkte jeg, hvordan skal jeg klare å skape en forbindelse mellom hva de har opplevd og oss som nasjon, som folk, vår offentlighet. Det er få igjen i Norge i dag som har hatt direkte berøring med krig,
som kjenner voldens vilkårlighet, som har vokst opp med frykt i Afghanistan, hvor det har vært krig i over 30 år, har vokst opp med frykt i generasjoner, som mest bærende emosjon. Vi kan ikke relatere til det, og jeg tenkte at kanskje ikke med denne filmen klarer å skape den forbindelsen mellom mitt publikum og de som er på lerretet. Vi har jo glemt det, sant? Vi er historieløse om hvor utfattig Norge var for 100 år siden, når våre slekter utvandret til Amerika. De sendte penger hjem. Noen slo seg til der borte. Noen jobbet under utrygge arbeidsvilkår, og de bøtte med livet. Vi har alle i våre familier sånne historier. Det var veldig mange som dro ut. Det har vi glemt. Så man kan liksom heller ikke dra veksel på den erfaringen. Så kom 22. juli. Min beste venninnes lillebror, han var på Utøya. Han var på telefon med sin mor når Breivik kom på land og begynte å skyte. Og min venninne, hun var hjemme hos meg, så allerede før de første meldingene kom på nyheten om at det var skudd på Utøya, så visste vi det. Han måtte til slutt legge på svøm. Da var ikke han på den siden av øya hvor det var den korteste avstanden over til fastlandet, så han la på svøm utover et sted hvor han ikke ville nå fastlandet, men han måtte svømme. Og etter å ha svømt en stund så kom han ut til en gruppe ungdommer som lå i vattnet. De ungdommene de vekslet på å holde en jente flytende som hadde gått under flere ganger. Og Peter, han hadde mer krefter, så han tok over den oppgaven, og han klarte å holde denne jenta over vann til det kom en frivillig i sin egen båt og plukket de opp. Og se Peters øyne, og se øynene til de ungdommene som fortalte hva de hadde vært med om, og se det på TV. Når jeg så de øynene, så tenkte jeg, disse øynene har jeg sett før. Å høre hva de fortalte, så tenkte jeg at jeg har vært mottaker av sånne fortellinger i 3 år. Forskjellen er bare at de ungdommene som jeg har forholdt meg til, de sitter alene rundt i asylmottak i Norge. Og de er også alene med sine katastrofehemmeligheter. Akkurat i dag er det 50 år siden Martin Luther King holdt sin verdensberømte tale «I have a dream». «I have a dream that my 3 children will not be judged by the color of their skin, but the content of their character». I have a dream that we will make true that all men are born equal. Martin Luther King hadde en drøm om at vi skulle gjøre sant det at alle mennesker er, som min mormor sa, født like og har den samme verdi. I denne valgkampen, hvor man ikke snakker om menneskets verd, så tenker jeg, hva drømmer våre politiske ledere om? Hvilket samfunn, hvilke verdier vil de beskytte? Og nå skal jeg si noe som er utrolig viktig, og det er dette, og det må dere følge med på. Vårt samfunn hviler på etiske grunnprinsipper, og et sånt grunnprinsipp er at hvert menneske er et mål i seg selv. Hvert menneskes liv, helse og utvikling. Det at hvert menneske er et mål i seg selv, betyr at vi aldri kan anvende mennesker som middel for å nå politiske mål.
Når dere i den politiske debatten hører våre politikere si at vi må sette innvandringspolitiske hensyn foran hensynet til barns beste, så bryter man det etiske grunnprinsippet. Det etiske grunnprinsippet ligger til grunn for at hver og en av oss som i dag er født og oppvokst og bor i dette landet, har det så godt som vi har det. Ivaretagelsen og verdet til det enkelte menneske. Vi kan ikke tillate at vi fører en politikk som er sånn at noen barn må bøte med sin helse og sin utvikling for å skremme andre fra å komme til grensene våre for å søke asyl. Hussein møtte jeg første gangen på lukka psykiatrisk avdeling på Haukeland sykehus. Han sluttet å spise, han sluttet å drikke. Han ble lam i begge beina før han ble sendt på sykehuset. Hvordan kunne det skje? Hvordan kunne det skje at allerede i 2010, i mai, så meldte Redd Barna en bekymring for alle barna på Salhus, uten at det ble gjort noe? Etter det flyttet brødrene Hassan og Hussein inn. Og Hussein enda opp med å være lam i begge beina. Han hadde nettopp blitt innlagt på Haukeland sykehus når jeg begynte å filme på Salhus. Det tok meg ett år å få den tillatelsen å slippe inn i mottaket og snakke med dem. Andre gangen jeg var der og besøkte han, så hadde han formidlet til meg at han ønsket å snakke med meg foran kamera. Men jeg sa til Hussein at fordi han ble matet gjennom sonde, han hadde mareritt hver natt, og preget en helt ekstrem angst som står som et sort mørke når du kommer inn i det rommet. Jeg sa til Hussein at jeg kan ikke intervjue deg nå, jeg kan ikke stille deg noen spørsmål. Men det jeg kan gjøre er at jeg kan sette opp mitt kamera, og så kan du selv styre og bestemme hva du har lyst at jeg skal formidle til meg, så kan jeg ta vare på det for ettertiden. Vi kan dokumentere det som du tenker og din situasjon nå, og så bestemmer vi senere hvorvidt du vil medvirke i filmen. Og da fortalte Hussein hva han hadde vært med om i Afghanistan, hvordan han hadde sett sin familie bli drept. Og han fortalte også hva han tenkte og hvordan han hadde det. På kvelden når jeg skulle gå, min fotograf og hun som tok lyden hadde gått for lenge siden, vi hadde sagt ha det mange ganger, og jeg hadde kroppen halvveis utenfor døra, så og Hussein hadde takket meg også mange ganger for at jeg kom, så sier han bare en ting til Margaret. Takk fordi du tar med deg så mye av min sorg ut av dette rommet. Og med det samme han hadde sagt det, så forsto ikke jeg hva han hadde sagt. Men når jeg kom utenfor Haukeland sykehus, og dette var rett på nyåret, det var kanskje 2. januar eller sånn, og trærne utenfor Haukeland var fortsatt sånn pyntet med juletrebelysning. Og det var mørkt, og det var kaldt, og det var helt stille. Og når jeg gikk der, så kjente jeg helt sånn fysisk tyngden av Husseins sorg. Og da tenkte jeg sånn, at jeg tror det er slik, at når vi deler glede, jeg har 2 døtre, når jeg har fått vite at jeg er med barn, så har jeg ringt hjem til mine, og så har jeg sagt at nå skal dere bli besteforeldre, eller nå skal du bli tante, eller for ikke snakke om den som skal bli far, hvis han ikke har vært til sted når jeg har fått vite om det. Det å dele glede, hva skjer da? Da dobles den gleden, ikke sant? Men hva skjer når vi deler sorg?
Det er ikke det at Hussein sin sorg ble halvert den dagen. Men når vi deler sorg, så blir den mindre fordi den bæres av flere. Og sist jeg besøkte Hassan og Hussein, fordi at Hussein har nå fått permanent opphold i Norge, mens hans bror har fått ny midlertidig og begrenset oppholdstillatelse, og vi søker på nytt. Men de har nå i alle fall etter filmen kom ut, fått lov til å flytte sammen i en leilighet og begge går på skole. Når jeg var og besøkte de sist, så sa Hussein, tenk Margaret, hvor mange som bærer min sorg med meg nå, i kraft av at så mange har sett denne filmen. Og det er det, det å formidle historier handler om. Det handler om å dele livserfaringer, som Bjørnson gjorde så fantastisk på sin måte, som Martin Luther King gjorde så fantastisk på sin måte. Og hva er målet med det? Å dele menneskelig erfaring. Det må være dette ene. Det er å se den andre som seg selv. Vi har barnekonvensjon innfelt i norsk lov. Hvorfor har vi barnekonvensjon? Den har vi fordi at mitt og ditt barn har den samme verdi. Det spiller ingen rolle hvilken hudfarge det barnet har, om det barnet er under eller over 15 år. Hvor lenge det barnet skal bli i Norge. De barna som er her hos oss, de skal behandles som våre egne. Fordi all men are born equal. Takk for meg.